Hei og velkommen til en sommerutgave av Markedspuls. Både meg og min gode kollega Mats er på ferie, så dette spiller jeg nå inn fra min hytte på Sørlandet. Denne gangen så blir Markedspulsen litt annerledes, litt kortere. Vi kommer ikke til å legge til ukens aksje, men vi kan jo se på agendaen først som sist. Del 1 så tenkte jeg å ta pulsen på markedet. Dra gjennom de få hovedpunktene som er verdt å ta med seg. Og så vil jeg avslutte med del 2, altså en kvartalsoppdatering. For det er jo sånn at juli måned hvert år så slippes andre kvartalstallene fra de fleste selskapene. Og kvartalsesongen er jo nå godt i gang, både internasjonalt, men også her hjemme. Pulsen på markedet. Det er fremdeles sånn at det er covid-19-situasjonen som preger nyhetsbildet. Vi har fått til sammen 15 millioner smittede globalt og over 600 000 døde. Så dette er jo ekstreme tall. Det som er situasjonen denne gangen, det er jo at det er smittebølge nummer to som skyller over verden. Og den har vist seg å ramme veldig ulikt. Her hjemme er jo smittesituasjonen relativt fraværende, mens i store land som USA så er det stadig nye rekorder på antall daglige smittede. Og så er det jo også sånn at det som skjer i USA har jo en tendens til å påvirke resten av verden, og gitt at amerikansk økonomi er såpass viktig for verdensøkonomien. Når det er sagt, så har det jo kommet veldig oppløftende vaksinenyheter den siste tida, spesielt de siste ukene, og det har vært med på å løfte aksjemarkedene på tross av stadig mer alvorlige smittetall. Og dette har gjort at S&P 500, kanskje verdens viktigste børsindeks, den er nå i pluss for året. Det betyr at den brutale nedgangen vi hadde i mars måned, når koronavirus eller covid-19-virus utbruddet kom, altså den brutale nedgangen, den er nå reversert. Og det er jo utrolig i seg selv. Det en skal huske på, det er at aksjemarkedet og investoren, de er foroverlente. De prøver å se på hvordan situasjonen mest sannsynlig er om 1 til 2 år frem i tid, og gitt at vi skal kunne få en effektiv behandlingsform for covid-19 om ikke så alt for lenge, så vil jo det kunne være med å fuele veksten igjen og få oss tilbake der vi var før covid-19-situasjonen inntraff. Og så skal jeg huske på det at alle myndigheter fremdeles, både sentralbanker og myndigheter rundt om i verden, de stimulerer det de kan for å demme opp for de skadene som økonomien utsettes for i denne perioden. Så det er jo nullrente i store deler av verden, og i tillegg så pøses det på med ekstreme stimulansepakke. Senest denne uka så ble EU enige om en krisepakke på hele 750 milliarder euro. Og dette så vi ga umiddelbare positive utslag, ikke bare i aksjemarkedet, men også i råvaremarkedene og oljeprisen. Så covid-19-situasjonen, det er fremdeles det som preger nyhetsbildet, og det er jo med god grunn. På den ene siden så er det masse negativitet, stadig flere som blir smittet, og det er over 600 000 døde til nå. Men vaksinenyhetene som har vært positive i siste, det har vært med på å balansere situasjonen for investorene i aksjemarkedet. I tillegg så har jo spenninger nå, det er litt viktig for meg, så spenningen mellom USA og Kina, de har økt. De har økt ikke bare de siste par uker, men det har jo økt jevnt og trutt siden utbruddet av koronaviruset i mars. Og det, på den ene siden så handler det om hvem som har skylda for utbruddet, og om Kina kan lastes
for at de har gjort altfor lite i tidlig fase, eller ei. Samtidig så skal vi huske på det at det amerikanske presidentvalget nærmer seg. De siste 4 årene med Trump som president har handlet veldig mye om handelskrig. At USA skal prøve å forbedre sine handelsavtaler med alle sine handelspartnere, og hovedsakelig Kina. Så gitt at det er presidentvalg nå til høsten, så må jo anta at forholdet mellom USA og Kina vil bli stadig kjøligere. Og på grunn av det som har skjedd i det siste, så er det faktisk usikkert om Trump får 4 nye år som president i USA. Og om han ikke skulle få det, så vil det kunne få store innvirkning på geopolitikk i årene som kommer, Det betyr at det er ikke nødvendigvis at det blir like tøff tone mellom USA og Kina fremover, om det skulle være demokraterne med Biden som vinner. Men akkurat nå så vil jeg si at det er nesten mynt og kron hvem som kommer til å vinne høsten presidentvalg. Og det tror vi kineserne, eller Kina også, er veldig opptatt av. Oljemarkedet også er en viktig faktor i disse tider. Selvfølgelig når det er stor krise i verden på grunn av stillstand i kjølvann av covid-19-situasjonen, så er etterspørselen til olje globalt betydelig redusert. Nå er det jo sånn at covid-19-viruset det er jo en felles fiende, og det har jo gjort at alle oljeprodusenter, med Saudi-Arabia og Russland i spissen, de har jo vært flinke på å begrense tilbudet for å balansere markedet på best mulig måte i denne perioden. Og det ser det ut til å kunne fortsette med. Men nylig ble de enige om å reversere noen av de kuttene som de har hatt de siste månedene, for det at etterspørselen etter olje ser ut til å bli litt bedre fremover. Og det er jo en kombinasjon av flere ting. Det ene er at stimulansepakkene både for sentralbanken og for myndigheter, det gir en positiv effekt på oljetilspørsel. Og så er det også sånn at gitt at flytilbudet globalt er betydelig redusert, så tyter det ut i økt etterspørsel etter bensin, eller selvfølgelig da olje også. Så OPEC Plus, de har nå nylig blitt enige om å øke produksjonen fra med august med ca. 2 millioner fat daglig. I realiteten blir det kanskje mer 1 million fat enn 2 millioner fat, og det er fordi at de landene som har ikke klart å kutte det de har lovt tidligere, de blir nødt til å kutte mer i måneder som kommer. Men i alle fall så virker oljemarkedet å være i balanse, og det kan vi jo se på utviklingen av en del oljerelaterte selskapet den senere tid. Så dette er i bunn og grunn, altså hvis vi skal ta puls på markedet, så er det disse her punktene her som jeg mener er viktige å ta med seg videre. Og som vi sa innledningsvis, del 2 kan vi gå over til nå. Det er kvartalsoppdateringer. Og der kan vi bare gå rett på sak. Her hjemme, DNB, de leverte knallresultat. Og det på tross av at tiderne er usikre. Aksjen reagerte betydelig opp på resultatene, altså opp 10%, og det er mye for børsens andre eller tredje største selskap. Det jeg skal huske på er at DNB er likevel ned over 11% for året. Hvis vi går mer konkret inn i tallene, så var det lavere tapsavsetninger enn det markedet ventet. DNB økte tapsavsetningen til 2,1 milliarder, men og brorparten av det er fra sin oljerelaterte virksomhet. Dette var likevel lavere enn det markedet forventet. Ellers var det også sterke tall fra DNB Markets, altså fra meglervirksomheten.
Og det er jo skyldes selvfølgelig for at når aksjemarkedet har vært såpass volatile i det siste, og mange solide selskaper blir handla til det en kan kalle rabatterte priser, så har jo det skapt økt aktivitet eller tradingaktivitet blant DNBs kunder. Det er en utviklingstrend som vi har sett i mange andre tilsvarende selskaper globalt. Så det var på mange måter ikke veldig overraskende. Det som kanskje er det mest overraskende, det er at rentemarginen, altså det som går på DNBs kanskje hovedforretning, altså utlån til bolig. Sentralbanken i Norge har i likhet med mange andre sentralbanker i verden satt renta i null. Og normalt sett så skal jo det legge et press på rentemargin, men pga. sammensetninga av sammensetninga i Finans-Norge, hvor du har DNB som en betydelig stor aktør, eller den største, og en rekke mindre sparebanker under der, så har de fleste klart å opprettholde sin rentemargin. Og det er jo det som DNB leverer sterkt på nå i andre kvartal. Hvis vi går opp til noen andre selskaper, det en skal huske på, det er at kvartalssesongen, mye av den gjenstår fremdeles, men her i dag tenkte jeg bare å trekke fram de store selskapene som har levert, og som det er verdt å ta med seg. Tomra, Gjensidige, Mowi, Orkla, Yara, Hydro, de har også innfridd. Hvis vi skal ta ett og ett selskap for seg, så kan vi si Tomra. De steg 2% på tallene. Aksjen er for øvrig en av vinnerne så langt i år, opp hele 32%. Tomra har levert stabilt gode resultater med vekstutsikter i flere år på rad. Så denne gangen så var det jo intet unntak. For Tomra sin del så er det jo sånn at vekstimpulsene for Tomra, de ligger litt frem i tid. Selskapets forretningsmodell blir jo truffet av fokuset globalt på miljø. Og Tomra har jo da over tid bygd seg opp til en solid posisjon i alle de markedene de er i. Det som går på pant, der er de jo i bunn og grunn monopolsituasjon. Men det som går på sortering, har de jo blitt en av de ledende globalt. Men en skal jo huske på at selskapet fremdeles lite i den store sammenhengen, men likevel så Tomra leverte stabilt i andre kvartal. Jeg kan jo i denne anledning minne om at vi har hatt besøk av Tomra i studio i år. Og for de som ønsker å lære mer om Tomra, så kan de jo gå inn på Nordnett-bloggen og søke på Tomra investorpresentasjon og Q&A, så vil de lære vesentlig mer om Tomra. Det samme gjelder for de som ønsker å lære mer om Gjensidige, blant annet, og ikke minst Hydro. Så det er noe som vi anbefaler til alle lyttere. Det er det at gå inn på Nordnett-bloggen. Vi har stadig besøk av selskapet i studio, og med hvor de presenterer selskapet sin forretningsmodell, samtidig som de svarer på spørsmål i en Q&A-sesjon som jeg har ansvar for. Gjensidige, de leverte også rekordresultat i andre kvartal, historisk rekord. Både forsikringsresultatet og investeringsresultatet var sterkt. Aksjen endte dog ned på resultatdagen, men jeg skal huske på det at Gjensidige har vært en av vinnerne av de store på Oslo Børs i 2020, og er opp ca. 5% for året. I likhet med Tomra så kan jeg jo si det at Gjensidige har også sterkt fokus på det operasjonelle. De har levert sterk, stabil, god lønnsomhet år inn og år ut. Det har vært litt mer problem med veksten i det siste, men det kan godt tenkes at den kommer tilbake på et eller annet tidspunkt. Prisøkninger innen motorvogn,
var en viktig bidragsyter til det gode resultatet. Og spesielt motorvogn er noe selskapet har fokus på og har hatt en god stund. Hvis vi ser på Mowi, de leverte også bedre enn frykta, men det en skal huske på er at Mowi sine tall, det var en trading update, det er ikke de reelle tallene, de kommer litt senere, men i alle fall, markedet ble positivt overrasket, aksjen steg 6,7% på oppdateringen. Det en skal huske på, Mowi har slitt veldig under covid-19-situasjonen, og det er ned over 24% til nå i år. Det er jo covid-19-situasjonen, den har vært utfordrende for ikke bare lakseprodusenter, men for mange andre selskaper som distribuerer sine produkter globalt. Et av de selskapene, så de, kanskje det største, er jo Coca-Cola. De har jo meldt om utfordrende logistikkproblemer siden utbruddet av covid-19 i mars. Eller skal vi huske på det at lakseprodusentene har historisk vært flinke på å omstille seg. De har opplevd store kriser, da bransjerelaterte kriser tidligere. Så de har god erfaring med å håndtere kriser. I denne situasjonen så går de jo mer på å endre salget av laks, og da er det jo hovedsakelig ferdig produkter som går inn i retail i butikk som har måttet ta over mye av volumene, og det er jo skyldes for det at den store delen som går til restaurant og hotell og den type ting, det har jo da sviktet fullstendig de siste månedene. Men det er naturlig å anta at når covid-19-situasjonen er over, så vil jo verden mest sannsynlig komme tilbake til det han var og fortsette, og da ligger det vel i kortene at appetitten for laks og marginer for laksprodusentene kan komme litt tilbake igjen. Orkla har også levert. De leverte tall som var kanskje litt bedre enn ventet, men aksjen reagerte ikke nevneverdig på tallene. Selskapet er opp ca. 1% i år. Før covid-19 inntraff så opplevde jo Orkla ikke noe særlig vekst. Det gjør de fremdeles ikke i dag på lengre sikt. Selskapet har fått ny ledelse, det er fremdeles stort fokus på det operasjonelle og forbedre marginer. Orkla kunne da melde i Q2 om at den svake krona den påvirker jo selvfølgelig importpriser som er negativt, men nok en gang det er fokus på det operasjonelle som kanskje er det viktigste for Orkla på kort og mellomlang sikt. Yara og Hydro, Yara først. Yara overrasket positivt, aksjen reagerte opp nesten 7%. Og det har gjort at aksjene er opp over 8% til nå i år, og derav også en av vinneraksjene så langt. Det er god etterspørsel etter gjødsel og mat i krisetider. Det er sånn det bruker å være. Denne gang intet unntak. Det hjelper jo selvfølgelig for Yara sin underliggende virksomhet. Selskapet meldte også om igangsettelse av et stort tilbakekjøpsprogram på inntil 5% av utstående aksjer. Så fremover så blir det mye utbytte til selskapsaksjonærer, og det er jo helt klart en viktig bidragsyter for at aksjen har reagert positivt på Q2-tallene. Norsk Hydro, de leverte tall denne uka. De leverte også et sterkt underliggende tall. Det jeg skal huske på er at Norsk Hydro er jo i en industri og er avhengig av at verdensøkningen går best mulig og at den vokser. Sånn at Hydro er et selskap som generelt sett skal slite når det går dårlig i verden.
Aksjen er ned 14% til nå i år, og den reagerte ned 1,7% på tallene. Det er som sagt det er covid-19-situasjonen som preger selskapet, men det er positive trekk å ta ut ifra Q2-rapportene. Det er bedring i Brasil. Selskapet har slitt i flere år i Brasil grunnet sanksjoner i kjølvannet av det som til syvende og sist ble ulovlig utslipp pga. oversvømmelse ved deres produksjon eller gruvedrift i Brasil. Så det er opptrapping av Alunorte i dag samt kostnadsforbedring i Brasil som er det positive å trekke fram ifra Hydro-tallene. Et annet stort selskap som har levert tall i Q2-tall, det er Storebrand. De skuffet. Aksjen falt nesten 7% på tallene og er ned hele 25% i år. Tallene isolert sett var svakere enn venta, men det var ok innenfor sparing og forsikring. Hvis vi ser på hva som har skjedd i Storebrand de siste årene, så har Storebrand helt klart gått i en retning av å bli et mer fokusert spare- og forsikringsselskap. Og den virksomheten der ser ut til å gå bra eller bedre. Men solvensmarginen deres sin, den skuffa. Det betyr at det ikke er sikkert at selskapet kan klare å betale like mye utbytte som de skulle ønske fremover. Og lavere utbytte, det har en tendens til å gi lavere aksjekurs og av matematiske årsaker. Telenor var også et av de store som skuffa. Aksjen falt 2,4% på resultatdagen. Aksjen er ikke mye ned for året, ned knappe 2%. Og det er jo fordi at Telenor anses å være en defensiv aksje. De har stabile inntekter. Men det som skuffer investoren, det er at det er nå nedgang i organisk trafikk og abonnementsinntekter. De har mista nå hele 3,2 millioner kunder, hovedsakelig da i Asia. Så det er press på den langsiktige forretningsmodellen for Telenor. Men Telenors posisjon i Norge og Norden, spesielt Norge, den er bunnsolid. Der har de evne til å øke sine marginer eller prisene på sine produkter uten nevneverdig konkurranse. Det betyr at det norske markedet det består i bunn og grunn av Telenor på den ene sida og Telia på den andre sida. Ellers så var det jo gledelige nyheter ifra to selskaper som har slitt betydelig de siste årene. Jeg vil si slitt betydelig helt siden 2013. Det er Aker Solution og Kværner. Det er oljeserviceselskapet. Det er to meldinger som har preget disse aksjene de siste par ukene. Det ene er jo resultatene, hvor begge har kommet med positive resultatvarsler. Og Aker Solutions steg henholdsvis 6,5% på resultatene, og Kværner steg 2,6%. Men så steg jo betydelig på melding om at selskapet nå skal fusjonere. Og de skal rendyrke, og de skal være fokusere på omstilling og på fornybart. Det skjer jo mye innen blant annet havvind. Ikke minst er det noe som Equinor kommer til å satse enda mer på fremover. Og så har vi et stort dansk selskap, Ørsted, som har holdt på i mange år å rendyrke sin satsing på havvind. Der er det betydelige prosjektet som skal igangsettes og bygges i årene som kommer. Og det er naturlig at Aker Solutions og Kværner, med den kompetansen de har, de kan bli en spiller på prosjektering innen dette i årene som kommer. Men på fusjonsmeldinga for noen dager siden så steg Aker Solutions hele 34%, mens Kværner la på seg 8%. Så det er for første gang på mange år så er det endelig noe positivt å melde om fra oljeserviceselskapene. Og da er jo Aker Solutions og Kværner to historiske giganter i norsk oljenæring.
Hvis vi ser på de internasjonale tallene, hvis vi bare tar kort de amerikanske, så har det vært blanda tall, spesielt for de store bankene i USA. Goldman Sachs derimot overraska jo positivt. Goldman Sachs ligner jo veldig mye på DNB. Altså hvis du så på DNB-tallene, så var DNB Markets og tradingaktiviteten knallsterk. Og det var nå i Goldman Sachs. Og det er jo noe å ta med seg, men ellers så skal en huske på det at når det er utfordrende vekstforhold i verden, sånn som det er nå, så er det naturlig at det vil prege finanssektoren fremover. Og det er viktig at finansnæringen ikke får veldig store problemer fremover. Men det er helt klart at Q2-tallene bærer jo preg av at problemet i banknæringen, spesielt i USA, de er til stede. Så det skal en huske på, så Q3-tallene blir interessante å se på når de kommer, om det er en trend som fortsetter. Men hvis vi skal knytte dette sammen med det vi sa innledningsvis, altså den covid-19-situasjonen, de positive vaksinenyhetene, hvis det er sånn at noen av aktørene kan levere en effektiv vaksine mot covid-19 innen utgangen av året eller tidlig neste år, så vil jo dette kunne snu sentimentet betydelig ifra 2021 og framover. Men nok en gang så er det viktig å ha et fokus på hvordan det går med banksektoren. Ellers så kan vi òg melde om at det har vært solide tall for flere tech-giganter, deriblant Microsoft og Tesla. De leverte tall i går. I dag spiller vi inn torsdag 23.7. Som jeg sier, i går så var det 22.7. Microsoft har vært en av vinneraksjene globalt i år, er opp 35%. Det er et av de virkelig store selskapene i USA, i hop med Apple, Amazon og Alphabet. Så at Microsoft har steget 35%, har jo selvfølgelig vært med på å sende da S&P òg over nullstreken i år. Men selv om tallene var gode i går, så benytta en del investorer anledning til å sikre gevinster. Tesla derimot, de leverte sitt positive resultat for fjerde kvartal på rad. Det betyr at de har ett år med positive resultater. Det betyr at de kan bli inkludert i S&P 500-indeksen. Aksjen er opp vanvittige 280% i år, og det er på tross av at en rekke investorer og analytikere har vært skeptiske til Tesla og til den kursutviklingen som har vært der. Men enn så lenge så er Tesla kraftig opp i år, og kanskje en av hovedgrunnen til det er at selskapet er noe mer enn en bilprodusent. De er mer et teknologiselskap som kan ha inntjening for mange forretningsområder fremover, som ikke er direkte relatert til bil. Men det var min gjennomgang, sommergjennomgang av markedet. Så er det jo sånn at når august måtte komme, så vil jo både meg og Mats være tilbake i studio og ha en sånn tradisjonell ukentlig markedspuls igjen, hvor vi da skal jo ha fokus på enkeltselskapet i ukens aksje. Så med det så vil jeg bare takke for at du lytter på, og så må dere ha en fortsatt god sommer. Så snakkes vi igjen i august. Hei da!